Du, Victoria? Denne matteleksen din. Dette her er jo ikke riktig. Er det ikke? Nei, det må du gjøre om igjen. Hvorfor det? Fordi du har regnet feil. 1314 dividert med 18 blir ikke 63. Nei vel, er det min skyld? Det er jo det. Jeg vet. Det er dine lekser. Jeg vet det er mine lekser, men det er jo ikke min skyld at kalkulatoren er lagt. Bruker du kalkulator når du gjør matte? Hva ellers? Poenget er vel at du skal regne stykkene selv. Det er da ingen som gjør det nå lenger. De sitter da ikke i kassa på rimmet med blyant og viskelær. Nei. Men poenget er at du skal regne det selv for å vise at du har forstått det du gjør, ikke sant, jenta mi? Ja, og jeg gjør det. Jeg skjønner når jeg skal gange, og jeg skjønner når jeg skal dividere. Og nå skjønner jeg at kalkulatoren er lagt. Har du tenkt å si det til læreren? Ja. Tror du han sier det da? Det vet jeg ikke før jeg har snakket med han. Ja, det vet jeg. Han blir fly forbanna. Jeg skal si deg det, Victoria. Jeg satt så mye igjen at faren min trodde jeg gikk på pensjonatskole. Ja, så han blir sint, altså. Hva sa du for noe? Så han blir sint, altså. Ja, ikke bare det. Han kommer til å gi deg straffelekse også. Au da. Jeg tror det er best du ser over leksene dine og gjør om igjen de stykkene som er feil. Da blir læreren glad, da, skjønner du. Ja, men hvis jeg tok på meg miniskjørt og leppestift, da, det er ikke sikkert at han gamle Gunnarsen blir nøffer da heller. Gå inn i stua! Gå inn i stua og gjør leksene dine, Victoria! Kan du ikke begripe hvor hun får sånn fra? Nei, men ikke se på meg, da! Jeg bruker ikke miniskjørt. Hadde jeg gått på skolen nå, ja. Ja, har du rett opp regnestykket ditt, da? Nei, men jeg fant en kalkulator som virker. Jeg tror du må pøre på de røntgenbildene. De skulle vært her i går. Ja, det er greit. Og så er resultatet av de blodprøvene du etterlyste kommet. Knudsens? Det står at det er hans, så la oss håpe det. Han har gonoré. Det er ikke noe alminnelig samtaleemne, Sara. Men det er vel ikke så unngå når man er kokk på danskebåten? Vi driver legesenter her, Sara. Vi er ikke redaksjonen i Se og Hør. Har du hørt om taushetsplikt? Ja, det er noe dere leger har. Ikke jeg. Jo, du også. Søren nok. Hei, hei, gutter og jenter. Og nå får vi barne-TV. Du, Jørgen. Jeg har en kjempeide. Vet du hvordan vi kan øke omsetningen her nå alldeles vanvittig? Nei, og jeg er ikke sikker på jeg vil vite det heller. Hør nå her. Altså, vi tar 250 kroner i konsultasjonshonorar fra hver pasient, ikke sant? Jo, det er standard takst. Så det er altså antall pasienter som er avgjørende for hva vi tjener. Og 250 ganger 20 er dobbelt så mye som 250 ganger 10, ikke sant? Og så? Ja, og nå bruker vi mesteparten av tiden på å undersøke pasienter og stille diagnos og alt det der. Det er bare tull. Er det det, ja? Det er fullstendig bortkastet tid. Hvis man driver begravelsesbyrå, så er jeg enig. Hva er det sørre om nå, da? De fleste kommer inn og sier at jeg har vondt her eller jeg har vondt der. Knudsen har vondt der. Sara? I stedet for å undersøke så fælt, så sender vi dem bare videre til spesialist. Nei, nei, nei. Jo, hør nå, det er to store fordeler. For det første, vi stiller aldri feil diagnose. Og for det andre, så bruker vi kanskje 2 minutter per pasient. Altså, det der er noe av det verste jeg har hørt. Hæ? Vi sender ingen til spesialist før vi må. Vi er da leger, er vi ikke det? Jo, ansvarlige leger. Derfor, få inn en spesialist. Nei, dette tullet gidder jeg ikke høre på engang. Jørgen, ble han sur? Ja. Apropos sur, har du hørt om Knudsen? Nei, beklager, Amundsen. Vi har ikke noe ledig før torsdag klokken 2. Nei, jeg tror ikke de er døde innen den tid. I så fall blir du berømt. Jeg har aldri hørt om noen som er dødd av en inngrodd tånegl. Kari Brattmark. Til doktor Holm. Jeg har time klokken 11. Ja, det er greit. Jeg skal bare sitte ned og vente et lite øyeblikk, så han snart klar. Er han det? Veldig kjekk, han, doktor Holm. Ja, det er mulig, det. Det er
Jørgen, han heter til fornavn, ikke sant? Ja. Han har så godt smil. Og så varme hender. Ja, som sagt, de kan bare sitte ned og vente. Altså, jeg har problemer med mandlene. Og sist jeg var her, så tok doktor Holm på halsen min. Pratt, Mike. Nå er det min tur. Ja, skal vi se, fru Brattmark. Frøken. Bare si Kari. Ja, kan de vente et øyeblikk? Jeg må hente noe hos legesekretæren først. Lykke til. Nå skal vi ta en titt på mandlene deres. Jeg er helt klar, jeg. Ikke tull, da! Sant! Plutselig sto hun der i bare messingen. Sikla som en sulten tiger. Jeg er helt klar, jeg, Jørgen. Ja, hva gjør man? Jeg hadde vært med på sånt, ja. Jeg måtte jo forsøke å snakke henne til rette, da. Ja, hvordan tok hun det, da? Jeg vet ikke. Hun ble veldig stille og litt fintlig, liksom. Jaså. Ja, men det er jo klart, hun var jo forferdelig skuffet. Ja, selvfølgelig. Det må jo ha vært forferdelig pinlig. Ja, jeg begriper ikke hva som går av folk av og til. Hun må jo ha helt andre problemer enn mandlene, spør du meg. Tror jeg har litt vondt i halsen selv, jeg. Har du det? Ja, hove. Si ja. Hoven. Ha? Ja, den høyre er faktisk litt rød og hoven. Doktor Holm, du er så sexy. Jeg tror jeg er litt tett i brystet også, jeg. Kan du ikke være så snill og kjenne etter deg og velge hoven? Ja, det er litt. Nei, men doktor Holm, da! Jeg tror de begynner å bli litt hoven, de også. Og dere nekter meg å se på Big Brother. Bare se litt på Big Brother, du, jenta mi. Ja, kan alle som er klare til å betale stille seg i kuen her? Jøsse navn! Brottkorp. Hva er det som foregår her? Vent litt, jeg er litt stresset akkurat nå. Her er henvisningen, og her er kvitteringen. Hvis alle har kreditkortene klare, så går det fortere. Kallevik! Men hva er dette her for noe, da? Ikke snik her, da. Jeg sitter her og ser dere etter, og... Hei. Du, er du klar over hvor stor økning vi har hatt på inntektssiden de siste dagene? Nei. Er du klar over hvor mange som har ringt og klaget over overfylt venteværelse og dårlig service? Ingen? En hel haug. De vender seg til det. Jeg kan ikke si jeg liker denne utviklingen. Kaldt, upersonlig, ikke noe omsorg. Sa landsbylegen. Altså, jeg blir stresset av dette her. Ja, ta den valium, du. Hadde jeg villet jobbe på et samlebånd, så hadde jeg tatt meg jobb på Frøya. Altså, vi er nødt til å ta disse klagene alvorlig, Sebastian. Misfornøyde pasienter er det siste vi trenger. Som jeg sier, de vender seg til at vi er effektive. Ja, fullt venteværelse, de virker mye proffere. Ja, hvis de kommer tilbake noen gang. Ja, jeg er fullboket fra klokken 9, og det er omtrent nå. Ja, nettopp. Her er det ingen. Nå er 9. Hva sa du, sa du? Ikke noe. Jørgen, har jeg et brev til deg her? Takk. Fra advokatfirma? Jøss, hva er dette her for? Hva? Den jævla tispa! Vet du at den fordømte røya... Les videre! God dagen. Vi er ifra TV2-nyheter. Å, Gud! Et øyeblikk! Ja, vi er her for å snakke med doktor Holm. Ja, det tror jeg ikke passer akkurat nå. Han er ikke noe særlig humør for å si det som det. De skjønner,
Han er akkurat blitt noe aldeles forferdelig saksøkt. Ja, men det er akkurat derfor vi er her. Er det noen pasienter der inne nå? Nei, nå har han nok med å pleie seg selv. Ja, men da går vi inn. Nei, ikke gjør det. Jeg tror han griner. God dag, vi er fra TV2-nyhetene. Du er blitt anmeldt for sextrakassering av en av dine pasienter. En Kari Brattmark har hevder at du først har bedøvet henne for siden å misbruke henne seksuelt. Det er noen alvorlige anklager. Unnskyld, men hvem er det dere skal snakke med? Jørgen Holm, doktor Jørgen Holm. Han er ikke her nå, og jeg er på vei hjem selv også. Takk for i dag! Han er godt! Du som er en erfaren advokat, fortell meg nå at dette tullet blir tatt hånd om, og at jeg kan glemme hele greia. Vel... Ikke gjør det der! Hva da? Det der er vel. Advokater som sier vel, får meg til å høre så skyldig ut. Ja, men denne typen saker er aldri helt enkle, selv om du er så uskyldig som du hevder. Hevder? For faen, jeg er uskyldig! Den gærne dama prøvde seg på meg og ble blankt avvist. Er det straffbart å beholde smekken igjen også nå? Vel... Fortell meg! Jeg blir nervøs av det. Du, det tok seg unektelig litt dårlig ut da, å oppgi falsk navn og rømme på nyhetene. Ja, jeg fikk panikk, ikke sant? Jeg er ikke vant til sånt, jeg. Ja. Du, jeg må spørre en gang til. Er disse påstandene helt grunnløse? Spør du i fullt alvor nå? Ja. Eva! Ja? Ja, bli med på dette her, da. Er det noe problem? Nei, det er ikke noe annet enn at vår egen advokat her tror at jeg er fetteren til Bill Clinton. Jeg gjør ikke det, Eva, men jeg må jo være helt saklig. Ja, jeg forstår det. Og jeg har forsøkt å forklare dette noen ganger. Pasienten prøvde seg på meg, blottet sine legemsdeler og var utrolig direkte. Ja. Det eneste jeg sa var at jeg som lege ikke kan tolerere slik oppførsel. Mm, mm. Meget høflig, sågar. Du tok henne ikke på puppene, da. Jeg tror det er galt, jeg! Jeg spørre for min egen del. Jeg skal se hva jeg kan få til. Ja, hva betyr det da? At han får bare 10 år i stedet for 15? Vel... Du, jeg ringer i morgen, og i mellomtiden ligg unna pressen, særlig TV. Ja, stort på det. Jeg skal ikke se på TV engang. Det ville ikke jeg heller gjort hvis jeg var der, for det showet ditt. Det er ganske reprisevennlig. Karlsen, ja. Nå har jeg spurt deg flere ganger om hvor det er vondt hen, men du prater jo bare om andre ting. Ja, ja, vondt? Ja, doktor, du vet at i min alder er ikke alt som det skal være. Nei. I går, jeg slo kneet mitt i går, jeg skulle ut og kjøpe fiskekaker. Men jeg har altså 35 andre pasienter som venter, og jeg kunne godt tenke meg å komme ja, videre. Ja, de fleste kan bare vente. Unge mennesker, alle sammen. De har sikkert familie og venner og alt sånt. Men jeg er enkemann, jeg ser. Ja, vel. Jeg pleier å gå til doktor Holm, men han er ikke her i dag, hører jeg. Nei, han... Han sitter ikke inne for voldtekt, vel? Nei. Nei, det vil overraske meg. Ja. Ja, han er en hyggelig mann. Vi pleier å ha en prat tid til ofte, vel? Så du er doktor Holms pasient, du? Ja. Ja, men da kan jeg jo få journalen din ut hos legesekretæren, da. Nei, det er ikke nødvendig. Hva er det som feiler deg, da? Ikke noe. Jeg er frisk som en fisk, jeg. Hva? Ja, men jeg er ensom. Ja. Ja, men nå skal du høre at sønnen min i Canada har jeg ikke hørt til på et par år. Og alle kameratene mine dukker opp i dødsannonsene en etter en. Så da har det vært veldig godt å ha doktor Holm. Akkurat, ja. Ja, du vet hvordan det er, du, ikke sant? Nei, forresten gjør du vel ikke i din alder. Nei, jeg må si å komme meg går, jeg. Jeg skal hente middag på eldresenteret. Det er karbonader i dag. Liker du karbonader? Ja, jo da, ja. Men det var koselig. Var det Sebastian du het? Ja, ja. Men da ses vi om en uke da, kanskje, hvis Holm blir sittende inne lenge. Ja. Kanskje det. Takk for at du kom. Jo, i like måte. Du får ha det godt. Ja, det er godt, ja. Ja. Og god middag. Jo, i like måte, takk. Gjør det kø her ute. Skal jeg sende min neste?
tide penger. Er det ikke det du pleier å si? Jo, jeg vet det, men et lite øyeblikk bare. Vær så snill. Ja, det er dine penger. Hallo? Ja, hei. Ja, det er Sebastian. Sønnen din, vel? Hvilken sønn? Og den 6-årtala legen dr. Jørgen Holm oppgav falsk navn og stakk ifra TV2-nyhetene. Møkkakanal! Morgen, pus. Morgen, du. Det står om meg her også! Det er jo ikke noen overraskelse det, Jørgen. Det er jo ikke hver dag en lege blir saksøkt for å ha, ja, forsynt seg av pasientene. Altså, jeg begriper ikke hvordan du kan være så flåset, Eva. Skjønner du ikke at hele mitt renommé, mitt rykte, alt jeg har bygget opp, alt kan gå rettest? Jørgen, Jørgen, Jørgen. Jeg stoler på deg 100%. Og sannheten kommer alltid for en dag. Nei, der har vi den nye kjendisen nå, jo. Victoria, da. Må vel kunne tulle litt. Nei, jeg syns ikke det. Er du skyldig, da? Nei. Nei, det er det jeg mener. Det er ikke så lett for pappa, dette her, Victoria. Det tror jeg på, men husker du da Michael Jackson var litt ille ute, eller? Victoria, det er noe helt, helt annet. Da var det sånne Michael Jackson-vitser. Ja, nå er det nok. Nå er det sånne vitser om pappa også. Hva? Trond i klassen hadde en i går. Pappa. Jo da, pasienten. Skal jeg ta meg på overkroppen? Dr. Holm. Nei, det vil jeg gjøre. Det var ikke morsomt, Victoria. Nei, det syns ikke jeg heller. Trude hadde en mye bedre. Vet du hva slags stikk du får når du går til dr. Holm? Gå og vask munnen din! Den var ikke noe god. Ja, hallo? Hei, Jørgen. Ja, det er meg. Du, kan ikke du være så snill og kjøpe meg litt timian og gulrøtter på veien hjem? Hæ? Ja. Ha det bra. Hei. Nei, forstyrrer jeg? I høyeste grad 9. Hvordan går det? Jeg begynner vel å ane hvordan det er å være spedalsk. Ordner seg dette her, Jørgen. Ja, jeg får håpe det. Ja da. Hvis ikke, så er det jo stort behov for leger i den tredje verden. Hvor syns du jeg skal dra? Ja, etter å ha sett frokost-TV i dag, så vil jeg foreslå Thailand. Ja. Morsom. Var det voldsomt, da? Voldsomt? Du, dårlig reklame, kaller vi det der. Ja, og du driver på med samlebåndet ditt. Ja, den siste pasienten gikk nå, gudskjelov. Men nå tar jeg torsdag og fredag fri. Sliten, da? Nei, da jeg skal på fisketur med pappa. Pappa? Ja, min far. Jeg visste ikke at du hadde sånt, jeg. Nei, jeg har ikke snakket med han på et par år, da, så. Hvor langt unna? Nei, da. 10 minutter å kjøre. Har dere vært uvenner, da? Nei. Det er bare det at når han er i full gang med jobb og damer og tut og kjør, så blir det liksom ikke til at han snakker med faren sin noe særlig. Men så var han der Carlsen innom. Akkurat. Hun er helt sylta, hun der. Ja, skal vi Nei da, du. Jo da. Du, Sara. Nå må du få gjort noe med den forkjølelsen din, vet du. Altså, dette skyldes stress. Dette er ikke noe legekontor. Det er innsjekking på Gardermoen. Ja, sorry. Kanskje vi skal ta en titt på deg, Sara? Jeg har time i morgen hos dr. Lund. Noe så bortkasta!
Du jobber jo sammen med to leger, jo! Ikke tale om jeg går til noen av dere. Den ene har ikke tid til å undersøke noen ordentlig, den andre kan ikke styre pikken sin. Så ditt gode navn og rykte er restaurert? Dæven, så den damen har prøvd seg før. Ja, litt av hvert. Forsikringssvindel. Har meldt smykker stjålet som ikke har vært stjålet, og ja, har anmeldt en tidligere sjef for trakassering også. Du vet, er ute etter penger på en lettvint måte. Ja, men hvis det er det, hvorfor bar hun ikke bare med sykemelding da? Det er jo det vanlige. Griskhet, min venn. Griskhet. Vel, vel, Brokk. Du skal ha takk for utmerket arbeid. Og er det noe jeg kan gjøre for deg, bortsett fra å betale dine meterlange fakturer her, så må du bare si ifra. Du, hva med en gratis legesjekk? Bevares. Bare ta deg på overkroppen, du. Å, nei, du! Fra en gammel kjenning skal vi videre til en annen. Du får et gjensyn med den aller første episoden av Hos Martin etter pausen. Og til sommertid om litt over en halv time kommer mesterkokken Eivind Hellstrøm. Men ikke for å lage mat, det er det Linn Skåber som skal gjøre, følg med klokken 20.